Og jeg vet at en del er veldig reservert og skeptisk og negative og kritiske. Og jeg er det motsatte. Ja. Jeg er åpen. For jeg vil ha mer. Og når jeg opplever at jeg møter noen som har noe mer enn det jeg har, så blir jeg veldig interessert. Noen blir misunnelige, noen blir kritiske, jeg blir sulten. Amen. Og var særlig et noe som jeg synes var så sterkt som kom fram. For det er nemlig mulig å overføre salvelse, velsignelse, legedom, utfrielse. Det er mulig å overføre det og få del i det. Og det er noe av det jeg har tro for i kveld. At vi skal være i en strøm av den hellige ånds salvelse, som kan overføres. Ja. Og si litt om de måtene det går an å oppleve at den blir overført på. Og jeg har aldri talt om disse tingene før, men jeg kjenner en veldig sanksjon i mitt hjerte at det er bibelsk og riktig. For det er jo sånn om du får en profet på besøk, eller sånn sett om du får et profetisk budskap, så står det at du skal prøve alt, og så skal du holde fast på det gode. En del opplever at det er ikke alt som er riktig, og dermed så forkaster de alt sammen. Men det står vi forstår stykkevis, og vi taler profetisk stykkevis. Så derfor så gjelder det å være åpen, men samtidig prøve allting på Guds eget ord. Hvis noen profeterer noe over meg, som ikke akkurat har noe støtte i Guds ord, og som jeg aldri har opplevet Herren har talt til meg om, da går bremsen på umiddelbart. Helt umiddelbart. For det er ikke sånn at Gud vil fortelle nyheter om meg til andre som han ikke har informert meg om først. Så det er liksom en av testene man kan ha på om det er ekte eller ikke. Men jeg tror det kommer en tid nå hvor alle de fem embetene som er omtalt i Efeserbrevet 4, kommer til å være i funksjon. Og det kommer til å bety noe for Kristi legeme. Amen. Og skal jeg kunne formidle noe, nå har jeg et veldig stort manus her. Jeg har en liten kiwi-lapp. Så jeg er veldig avhengig av den hellige ånd. Og så er det rimelig paradoksalt å tale om det her uten at man kan få erfare det. Så det er min bønn. Det er min bønn. Jeg skal lese noe ifra Matteus evangelium, det 10. kapittel. Og i vers 40. Den som tar imot dere, tar imot meg. Og den som tar imot meg, tar imot ham som har sendt meg. Den som tar imot en profet, fordi han er profet, skal få en profets lønn. Og den som tar imot en rettferdig fordi han er rettferdig, skal få den rettferdiges lønn. Og den som gir en av disse små, og da taler han om disiplene, om så bare et beger kaldt vann å drikke fordi han er disippel, sannelig, jeg sier dere, han skal slett ikke miste sin lønn.
Og hvis vi tenker på hva en profets lønn er, så er det noe av den utrustningen og salvelsen som Gud har gitt den profeten. Med det, med de følgene det kan få av velsignelse. Og derfor er det sånn at ved at vi er med, for eksempel som det står her, og tar imot en profet. Og for eksempel, det står så enkelt som at hvis du er med og forfrisker en profet, så får du del i det han har. Om det så er et beger kaldt vann, eller om du tar imot en som har en sånn tjeneste som de fem som er nevnt i Efeserne 4, så vil den velsignelsen som de har fått av Gud, den vil kunne overføres til deg. Du får del i den salvelsen de har. Og det kan bety veldig mye, fordi at den som er salva av Gud med en profettjeneste for eksempel, eller en evangelisttjeneste, eller en lærertjeneste, hvis du tar imot de, du skjønner, det er en annen måte å gjøre det på, du kan ta anstøt av dem. Det var jo dem som tok anstøt av Jesus. Og hvis du blir anstøtt, da vil du få anstøt. Men hvis du tar imot vedkommende, så får du del i den velsignelsen som vedkommende har. Og jeg kjente meg ledet til å gjøre noe spesielt i april måned. Jeg kjente Herren talte til meg at jeg skulle investere, gi et bestemt beløp til flere som har en sterk tjeneste. Og særlig tjenester som evangelist, men også slike som blir brukt mektig til helbredelse, og som blir brukt mektig når det gjelder verdens evangelisering. Og jeg kjente meg helt konkret ledet til det. Og jeg gjorde det. Og jeg forventer en velsignelse på grunn av det. Fordi at jeg har hatt gleden av å være på en del konferanser, jeg har fått være med og møte noen av de som Gud på en helt spesiell måte har utrustet i en verdensomstendende evangelisttjeneste. Tenk på Reinhard Bonke, Daniel Kolenda, Kenneth Copeland. Og så har vi også de her hjemme, som Kjell Halltorp, Svein Magne Pedersen, Inger Røysland, Ariel Frøytland, og Svein Jonsen. Og jeg kjente jeg skulle være med og gi en spesiell trosgave til dem på grunn av den tjenesten de har. For noe av den velsignelsen som preger dem, den vil jeg ha. Så det var min måte å ta imot dem på. Og jeg forventer også at det blir en høst av det som jeg der har sådd. Det er flere måter hvor vi kan oppleve å få del i velsignelsen og salvelsen. Her sto det, ta imot en profet, og du vil få en profets lønn. Gjør noe godt for dem. Invester i dem. Så vil velsignelsen komme. Jeg husker når jeg var forstander på Salem, og jeg fikk tro for at vi skulle ha en møteserie med Svein Jonsen på Grendehuset. Og jeg visste ikke hva det ville resultere i, men jeg var lydig. Og vi opplevde også en helt spesiell besøkelsestid. Det ble også en god del motstand. Men jeg kjente det at ved å være sammen med han, som hadde en evangelistgave, så ble jeg smittet av noe. Og jeg har det enda. Jeg har såpass mange evangelister på bønnelista mi,
nettopp fordi at Gud har lagt det på mitt hjerte. Og jeg vil ha den evangelistsalvelsen så lenge jeg lever her på jord. Brannen etter at mennesker skal bli frelst. Formidle Guds kraft til legedom. Og være med og se at mennesker blir frelst i skarer. Fordi at her hjemme kan vi ha kanskje begrenset mulighet til å nå ut, men vi kan investere i noen av de evangelistene som står og betjener hundretusener, og som gjør at i løpet av det som er vanlig for eksempel for Kristus for alle nasjoner, så har de møter torsdag, fredag, lørdag, søndag. Og de har opplevet at opp til 1 million har blitt frelst i ett møte. Og jeg er så glad for jeg har investert i det, og vil fortsatt gjøre det. For jeg ser hvordan Gud er med i det som skjer. Du vet, hvis du går på internett og på YouTube, så vil du finne at en del har gjort det som en, nesten ser det som et kall å være med og henge ut og sverte noen av disse tjenestene. Du bør sky det der som pesten, for det er løgn og det kommer ifra avgrunnen. Og de gir seg ut for at de skal liksom være med og forsvare den rette lære, og de skal avsløre vranglærere, og så rammer det noen av de som Herren har salva på en helt vidunderlig måte, og som er redskaper til at hundretusener og millioner blir frelst. Det vil gå veldig stille i dørene når det gjelder det. Og ja, jeg vil be for dem, jeg vil investere i dem, og jeg vil gjerne også oppleve å møte dem personlig for å få del i den salvelsen. Det er flere måter som Guds kraft og salvelse kan overføres på, og en av dem er profeti. Jeg opplever noen ganger at når jeg ber for mennesker, så kommer jeg inn i en dimensjon av bønn som er profetisk bønn. Og det er faktisk en form for profetering som jeg gjør. Og jeg har vært sammen med en del som hadde den salvelsen, og fungerte i det, og jeg ble smittet av det. Og det er veldig sterkt, fordi at da kan du be om ting som bare den personen kjenner til. Og du har ikke fått noen informasjon på forhånd, men Herren åpenbarer det for deg. Og det er ikke for å henge de ut, eller for å gjøre de skamfulle, men det er for å vise at Gud er interessert i deg. Og vi kan kanskje bli forundret når vi ser de som har den sterke profettjenesten, når de har kunnskapsord, og de kan fortelle mennesker i salen som de aldri har sett hva de heter, hvor gamle de er, datoen de er født, hvilken farve det er på huset deres, og så videre, og så videre. Og du skjønner, de har ikke noe med noen spådomsånder å gjøre, men det er bare for at Gud konkret vil vise hvor interessert han er i den enkelte, for at de kan få del i salvelsen og kraften. Jeg skal belegge det med Guds ord. I 1. Korinterbrev, det 14. kapittel, så står det i det tredje verset, det som er selve nøkkelen til å forstå profetisk tale. Den som taler profetisk, taler for menneskene til oppbyggelse, formaning og trøst. Legg merke til at de tre tingene der, det er det som kjennetegner ekte profeti i menigheten. Den som taler profetisk, taler for menneskene til oppbyggelse, til formaning og trøst. Og hvis ikke det du får av budskap fra noen er innenfor den rammen, så må du være veldig reservert. Gud har så mye godt han vil si deg, og så mye godt han vil gi deg. Og det som er
sterkt det når vi leser i 1. Timotius brev, så leser vi om hvordan Paulus hadde en helt spesiell betjening av Timotius. Og det var den profetiske gave som var med og førte han inn i ting. I 1. Timotius brev, det første kapittel, og vers 18, Timotius, mitt barn, slik er oppdraget jeg nå overgir til deg, i samsvar med de profetier som før er talt til deg. Ved dem skal du stride den gode strid. Altså, jeg overgir deg et oppdrag i samsvar med de profetier som før er talt til deg. Og vi leser videre om Timotius i det 4. kapittel og det 14. vers. Forsøm ikke den nådegaven du har, den du fikk på grunnlag av profetiske ord, da eldsterådet la sine hender på deg. Så her er det altså snakk om overføring konkret av en nådegave som blir overført når eldsterådet la sine hender på Timotius. Og Paulus sier, forsøm ikke den nådegaven du har, den du fikk på grunnlag av profetiske ord. Det er veldig spennende å være med i en forsamling hvor den profetiske gave er i funksjon. Og den profetiske gave, den fungerer veldig ofte sammen med kunnskapsord, men også med visdomsord. Og så kan den være med også å formidle helbredelse og utfrielse. Og ofte er det snakk om da også at denne profetien er med på å overføre salvelsen. Skal du profetere, så må du være salvet. Og da er det noe med det man sier som skaper noe. Det er ikke bare sånn at man forutsier ting som skal skje, men man er med på å forløse ting, så det skjer. Det er en skapende kraft i det. Og hvis den hellige ånd salves er over meg, og jeg legger mine hender på deg og profeterer noe over deg, så vil det være mulig i det at Guds salvelse, den gir deg noe, så du kan gå inn i den velsignelsen og inn i det Gud har. Og det er jo snart når vi leser for eksempel om profeten Esekiel, i Esekiel 37, så vet du at Gud viste ham en dal som var full av skjeletter. Det var knokler, og de var spredt alle sammen. Det var ikke noe liv i det hele tatt. Og da sier Gud til Esekiel at han skal gjøre noe. Og hva skulle han gjøre? Jo, Herrens hånd, det er et uttrykk for den hellige ånd, kom over meg. Ved Herrens ånd førte han meg ut og satte meg ned i en dal som var full av knokler. Han førte meg omkring blant dem, se der lå en stor mengde knokler utover dalen, og de var helt tørre. Da sa han til meg, menneske, kan disse knoklene bli levende igjen? Jeg svarte, min Herre og Gud, det vet bare du. Og så sier han, tal profetord over disse knoklene, og si til dem, tørre knokler, hør Herrens ord. Du vet, dette høres helt fullstendig paradoks, helt vilt ut. Du kan jo ikke begynne å tale til knokler, sånn at de skal høre Herrens ord. Hva er det han gjorde? For at det som Esekiel skulle gjøre,
det var at han skulle uttale en skapende profeti. Han skulle være med å forløse den hellige ånd. Og disse knoklene, hvem var det? Det var Israel. Så vi ser faktisk resultatet av den profetien i dag også. Hvordan dette folket som var spredt for alle vinder, og som har forsøkt å bli helt tilintetgjort, de er nå samlet i sitt eget land. Og nå er det 9 millioner jøder i Israel. Og enda har ikke den siste delen av profetien skjedd, at det blir livsånde i dem, at den hellige ånd kommer over dem, og de blir frelst. Men de har blitt samlet, og det var altså et profetisk oppdrag som Esekiel fikk på det. Jeg talte profetord, står det i vers 7, slik jeg hadde fått påbud om. Se, jeg profeterte, og det begynte å buldre og skjelve. Knoklene la seg inn mot hverandre, knokkel mot knokkel. Jeg så og se, det kom senere og kjøtt på dem, og hud ble trukket over, men ånd manglet de. Hvis du står i en situasjon hvor det ser ut som alt er helt dødt og livløst, så kan den hellige ånds salvelse komme over deg, så du kan være med å profetere fram liv og vekkelse. Det er også en nøkkel i det her, og det har med håndspåleggelse å gjøre. Du er kanskje ikke helt klar over hvor viktig det er i Guds ord, det med håndspåleggelse. Det er en helt spesiell side ved at Gud formidler noe til oss. Og jeg har tro for at det kan skje her i kveld. Markus 16, der sier Jesus, på syke skal dere legge deres hender, så de skal bli friske. Og det står faktisk ikke noe der om å be, men det står om å tro, og det står om å gjøre det i Jesu navn. Og det med håndspåleggelse, det har veldig mye også med å overføre velsignelse. Jeg skal lese litt grann om det. Vi leser i Første Mosebok, 48. Så står det om Jakob. Først så står det om Jakob at han var klar over, står det i det foregående kapittel. Når jeg går til hvile hos mine fedre, før meg da opp fra Egypt og legg meg i graven deres. Jeg skal gjøre det, svarte Josef. Da sa Jakob, sverg nå for meg. Og han sverget for ham, så bøyde Israel eller Jakob seg i bønn ved hodegjæret. Og en tid etter at dette hadde hendt, ble det sagt til Josef, far din er syk. Da tok han med seg de to sønnene sine, Manasse og Efraim. Og det ble meldt til Jakob at Josefs sønn hans var kommet til ham. Og så står det, da gjorde Israel seg sterk og satte seg opp i sengen. Og så lyste Jakob velsignelsen over disse to sønnene. Og da var det sånn at Josef, han ønsket at den førstefødte skulle få velsignelsen fra hans høyre hånd. Legg merke til at det var forskjell på høyre og venstre hånd. Men det som skjedde, det var at Jakob, han la egentlig hendene litt i kors, og så la han den høyre hånd på Manasse, og den venstre på Efraim. Og hva var det som skjedde da? Jo, da forløste Jakob en velsignelse og en salvelse som Gud hadde gitt han, og som hadde båret han gjennom hele livet. Den overførte han til disse to unge. Det er ganske sterkt det. Det er faktisk sånn at er det noe man ønsker, så er det nesten at man, før man dør, kunne få være med å legge hendene på sine etterkommere og velsigne dem. For det er en veldig kraft som formidles gjennom det. Timotius, han hadde jo opplevet det her, at den gaven var kommet til ham
da de la hendene på ham og profeterte. Og i forbindelse med Paulus og Barnabas, så står det i Apostelgjerningene 13, at da hadde de et helt spesielt møte i den første menighet, og de var i faste, og de var i bønn. Og under gudstjenesten, så står det i Apostlenes gjerninger 13, vers 2, en gang mens de feiret gudstjeneste for Herren og fastet, sa den hellige ånd, ta ut Barnabas og Saulus for meg, så de kan gå til den oppgaven jeg har kalt dem til. Og etter fast og bønn la de hendene på dem og lot dem reise. Det er noe veldig sterkt med det, når man kan være med og sende noen ut som menighet til et oppdrag, og hvor den hellige ånd har talt klart og tydelig. Du skjønner, det her foregår ikke i organisasjoner og i foreninger, hvor man sitter og har styremøter og generalforsamlinger og bestemmer ting, men dette har med hvordan den hellige ånd kan få komme til i menigheten og vise hvem han har tenkt skal gjøre et oppdrag, og at man kan være med ved håndspåleggelse og gjøre at de kan komme inn i den tjenesten. Jeg skal nevne to ting til. Hvordan denne salvelsen fra Gud kan overføres, den kan også overføres rett og slett ved å se. Jeg synes det er veldig herlig å være i sammenhenger hvor Gud er på ferde og hvor ting skjer. Vet du hva jeg gjør da? Ser. Da har jeg ikke øya igjen. Da har jeg øya åpne. Og jeg vil gjerne være blant dem som ser at Gud er på ferde. Det skjer noe med deg når du ser Gud i aksjon. Når du ser at Gud helbreder syke rett foran dine øyne, da er det noe som det gjør noe med deg. Det har gjort noe med meg. Og vet du hva? Jeg har tro for å se mer. For det er en veldig, veldig salvelse som kan komme over deg ved det du ser. I 1. Mosebok 30 så står det om den kraften som er i det som ser til og med at dyrene kan bli preget av det. For du vet hvordan det var med Jakob. Han hadde arbeidet der som bare det og ikke fått noe lønn. Og så kom tiden da det var snakk om at han skulle få det. Og så vet du han luringen som han hadde tjent for. Han ville ikke liksom uten videre slippe Jakob, men så sa han det at du skal få de lammene som er spragla, de skal du få. Og det var det nesten ingen av. Og det som Jakob gjorde da, det var at han tok disse pilekvistene, flekka de og satte de ved vannings- eller ved drikkekarene, som fårene kom og gikk, og så fårene på de flekkete kvistene, og så fikk deres avkom, det ble flekkete. Og han gjorde det bare med de friskeste og sterkeste sauene, og det førte til at han fikk en stor flokk, som alle sammen var spragla, og de hadde blitt det ved å se. Jeg har ikke tro for at det skal bli spraglete, men jeg har veldig tro for at det er en hemmelighet her. Overføring ved å se. Og et enda sterkere eksempel, det har vi i 2. Kongebok, kapittel 26. Nei, 2. Kongebok, det første kapittel. Og det andre kapittel, der står det om hvordan Elia, han skulle bli tatt opp til himmelen. Og så står det i 2. Kongebok 2, vers 1. En gang Herren tok Elia opp til himmelen i en storm, gikk det slik til. Elia og Elisha gikk sammen ut fra Gilgal.
Og Elias sa til Elisha, «Bli her, for Herren sender meg til Betel.» Men Elisha svarte, «Så sant Herren lever, så sant du lever, jeg forlater deg ikke.» Og så gikk de, og så følges de at til Betel, og så gikk de til Jeriko, og så til sist så kom de til Jordan. Og mens de gikk der over Jordan, på den tørre bunnen, så sier Elia til Elisha, «Si meg, hva kan jeg gjøre for deg før jeg blir tatt fra deg?» Og da sier Elisha, «La meg få din ånd i dobbelt mål.» Det er litt av en bønn. Når du tenker på den profettjenesten som Elia hadde, og så sier Elisha, «La meg få din ånd i dobbelt mål.» Og Elia svarte, «Det er vanskelig det du ber om.» Og så hør, «Men hvis du ser meg, når jeg blir tatt bort fra deg, skal du få det, ellers ikke.» Og han fikk det, vet du. For han forlot han ikke. Han holdt seg der. Og så ved det kom en dobbel del av Elia ånd over ham. Det siste, og det kjenner jeg, det er så viktig, hvem vi er sammen med, hvem vi omgås med. Fordi at salvelsen overføres ved å være sammen med salvede mennesker. Det er sånn at der hvor den hellige ånd har kommet over mennesker og de kommer sammen, der er det en helt spesiell salvelse. Og derfor er det sånn at jeg har en veldig lengsel etter å være sammen med salvede mennesker. Jeg har ikke noe mot å være sammen med mennesker som er tørre, men som er kanskje tørste og lengtende, så jeg kan få overføre noe, men det er noe med å være sammen med salvede mennesker. Derfor er det så viktig hvilken menighet du går i. Det er viktig hvem du har som omgangskrets. For hvis du vil fungere sterkt i den hellige ånds salvelse, da må du være sammen med salvede mennesker. Og det er faktisk sånn at det er så smittsomt når du er sånn. Og jeg skal gi et eksempel. Og skal jeg gi eksempelet fra Saul. For Saul er jo på mange måter en veldig underlig person. Han begynte jo så sterkt. Og han opplevde Guds salvelse og Guds ånd over seg, så kraftig. Og det er helst den siden jeg vil huske når det gjelder Saul. 1. Samuel, det 10. kapittel. Der står det ifra vers 9. 1. Samuel 10, 9. I det Saul snudde seg for å forlate Samuel, ga Gud ham et annet hjerte, og samme dag inntraff alle disse tegnene. Han kom til Gibea, hvor han møtte en flokk profeter. Da kom Guds ånd over han, og han ble grepet av profetisk henrykkelse sammen med dem. Kan jeg få si deg noe? Det uttrykket der, profetisk henrykkelse, det er noe som tiltaler meg veldig. Og det var ingen som ba for han. Men det var sånn at når han kom der, sammen med dem, så ble han grepet av profetisk henrykkelse sammen med dem. Alle som kjente han så han talte profetisk, sammen med profetene, og de sa til hverandre, «Hva har skjedd med sønnen til Kish? Er også Saul blant profetene?» Og han fikk oppleve det også ved en senere anledning, og da kom salvelsen så sterkt over han at han ble liggende på bakken, helt slått ut. Og han hadde ikke egentlig fått kjortelen ordentlig på seg heller. Og hva var det for noe? Det var den salvelsen som var over disse profetene der i Gibea. Det som er så vidunderlig, det er at
menneske bare ved å komme inn i vår sammenheng. Når den hellige ånd salver seg her, så blir det blir overført til dem. De får del i noe bare ved nærværet. Bare ved å være sammen med oss. Du skjønner, det der med salvelse, det er smittsomt. Det er omtrent som hvis du tar på deg en god aftershave etter å ha barbert deg. Så er det flere enn du som kjenner det. Det er en duft som omgir deg. Jeg har veldig sans for det. Amen. Men det er noe når den hellige ånds olje, og hvis du leser om salveoljen som ble brukt, så var jo den en utrolig parfymert salveolje. For det var kassia og aloe, og de fineste luktstoffene var. Du skjønner, det var ikke sånn at når Guds salvelse kom over profetene og prestene og de som, kongene som skulle salves, så lukta det pyton. Nei, det lukta veldig godt. Det lukta myrra. Det lukta aloe, det lukta kassia. Og hvis du leser salme 45, så ser du at det er den duften som Jesus har. For han var salva med en hellig ånd framfor sine medbrødre. Og jeg har faktisk vært med på en gang, og jeg har tro for å være med på det flere. Hvordan merket vi Gud? Da kom Guds ånd så sterkt over forsamlingen, og jeg var der, og vi begynte å kjenne en vellukt, en underfull parfyme som spredte seg i hele rommet. Det var ingen som hadde med seg noe parfyme der og helte ut, men det var den hellige ånd som kom, og så vidunderlig. Jeg har aldri opplevd det siden. Da var det også mennesker som opplevde det, at det var olje som kom i hendene på dem, og mye sånn herlig. Du skjønner, jeg har sans for det. Amen. For da blir du forvandlet. Det er ekte vare. Vi blir en vellukt, ikke bare sånn i teorien, men det blir virkelig sånn. Amen. Og jeg har tro for i kveld at det skal formidles noe av Guds kraft og Guds salvelse. Og jeg kjenner det at det står på. Amen. Jeg kan også fortelle det nå, det er ikke det blir noe tale, men jeg fikk så sansen for en evangelist som heter Leif Hetland. Han blir brukt over hele verden på en helt mektig og spesiell måte. Og det som var spesielt med han, som kanskje er litt grann for meg, det var at han ble veldig angrepet med sykdom og skrøpeligheter og svakhet. Og vet du hva han gjorde? Han tok det som et tegn på at han skulle be for mennesker som hadde de plagene. Og da kom salvelsen over han så mektig. Og han opplevde sterke under. Og djevelen sa til ham, du kan jo ikke gjøre det du som har så vondt og som har dette her, da kan jo ikke du begynne å be for de. Jo, det gjorde han. Det var liksom som han sa til djevelen, du skal få igjen. Det er min måte å svare på, takk for tipset. Nå vet jeg hvem jeg skal be for. Nå vet jeg hvem jeg skal forløse salvelsen over. Og du skjønner, jeg har hatt såpass vondt en stund nå. I beinet og litt sånn i ryggen nå. Så har jeg tenkt det at, kanskje det er noen i kveld. Ja. Som jeg skal være med og be for, og forløse salvelse til befrielse fra det. Amen. Det er ikke sånn at du får noe ifra Gud, men det er djevelen som kommer og attackerer oss. Og da er vårt svar det, ok, da vil vi i stedet være med og forløse din kraft og din legedom, og din utfrielse. Og jeg tror det er mange her i kveld som kan få en berøring av Herren, og det er flere som har smerter
som har med kanskje reumatisme eller gikt eller andre ting som gjør at, og for mitt vedkommende har det vært ischiasnerven som har vært veldig vond. At vi kan være med å forløse det sammen i Jesu navn, legedom og befrielse. Jeg tror salvelsen ifra Herren er her. Amen. Og så vil jeg si det at det er noen av dere som har fått profetord over livet deres, om kanskje gaver og tjenester som du skal ha. Det kan godt være noen har gått for langt i det de har sagt, men det er noe i det. Og jeg vet at jeg har også fått ting til dere personlig, til Sondre og til Elisabeth. Og til flere av dere. Om tjeneste som du skal gå inn i på en sterk måte. Og det skal du ta vare på. For da har den profetiske ånd vært der. Og jeg er glad for å se Knute her i kveld. For jeg har så veldig lyst til å stå sammen med andre som fungerer i salvelsen og i gavene. Og du skjønner at da kan det møte her 16. mai bli noe helt spesielt. Fordi at Herren er her for å møte sitt folk. Og for å dele ut sine gaver. Og for at hans kraft kan flyte både til ånd og sjel og legeme. Jeg kjente blant annet når Gud talte til meg at jeg skulle være med og gi til evangelister, så er det en evangelist som har en helt spesiell gave til å forløse økonomi. Og han blir veldig i møte godt også. Det er Kenneth Copeland. Og jeg har til og med tolket han på en konferanse. Og jeg kjente igjen nå, jeg vil være med og investere i den tjenesten hans. For jeg har tro for at den salvelsen til å frigjøre økonomi, den skal være over mitt liv. Det er en del av det Gud har kalt meg til. Det er å være salva med økonomisk overflod. Så jeg kan være med å gi. Og da investerer jeg i dem, vet du, som har den salvelsen. For jeg vil ha det de har. Jeg skal ikke gjøre som Copeland og få eget superjetfly, som han flyr selv. Det skal ikke jeg ha. Nei. Men det er en hel del andre ting som jeg vil være med å investere i, både her lokalt og nasjonalt og globalt. Amen. Veldig glad for den kontakten vi har fått med Inger Øyseland og Himmelpartner. Og du vet når du leser om den siste møteserien han hadde i Pakistan, og hvor mange som ble frelst da, så ser du det at det menigheten har vært med å investere i han, det kommer tilbake med velsignelse, som bare mer og mer. Amen. Far i himmelen, jeg takker deg for ditt ord. Og du vet, Herre, nå har jeg delt noe rett ifra hjertet mitt, som har blitt levende for meg. Og jeg har tro for, Herre, at det var et ord også til flere andre. Og nå er jeg så avhengig av deg, Hellige Ånd, at du virkelig manifesterer deg, at du åpenbarer deg midt iblant oss. Og jeg ber om at salvehornet må være tømt over meg, men at det må være tømt over hele forsamlingen, og at vi kan få fungere i nådegavene, og at vi kan være med og formidle din kraft til hverandre, til helbredelse, til utfrielse, til velsignelse, til utrustning med nådegaver. Ber om det, Far. Priser og lover og ærer deg, for det er en bønn etter din vilje. Det er en bønn etter din vilje. Hvor mye mer skal ikke Far i himmelen gi den hellige ånd til dem som ber han. Amen. Så glad i deg, Hellige Ånd. Shalgiri bresse kotini shamra sakanya. Shalgiri sikini shabari sikini. Shalra marasanya shumtu kuryanya shabari sini. Intu kurya shalra brusakanya. Jag har så mycket, Herre, säger Herren, som jag önskar att ge dig. Och där du är nu,
Der er du akkurat på rett sted til rett tid for å motta min kraft som kan møte det behovet som du har. Det er det jeg har ment, sier Herren, med mitt legeme. Det skal være bestå av mennesker som er født på ny, og som min hellige ånd har tatt bolig i. Og da vil den salvelsen være til stede, og underfulle ting kan skje. Jeg vil at du skal drikke av det levende vann og slukke noe av din tørst. Men jeg vil også at du skal få ha et kilde spring inni deg, hvor det strømmer ut til andre. Du må ikke bare være fornøyd med å få noe til eget bruk, men du kan si, Herre, gi meg en dobbelt del. For da har du noe å bringe til dine omgivelser. Jeg har aldri ment at du skulle gå ut og vinne mennesker i egen kraft, og helbrede syke i egen kraft, men jeg vil la min salvelse være over deg til akkurat det. Jeg vil at du skal være av dem som tar imot de salvede tjenestene som jeg har. Du tar imot dem, du ber for dem, du er med og investerer i dem. Du gir dem ikke bare et kaldt beger vann, men du gir dem ting som de trenger for å fungere i den tjenesten og i det oppdraget de har. Og noen av dem du gir til har et oppdrag som er langt, langt større enn du kan ane. Men du blir en del av det. Du får en del av lønnen. Du får en del av velsignelsen. Det kommer over deg. Og du skal få oppleve det. Vær lydig når du blir minnet om å investere og gi inn til noen av mine tjenere og tjenerinner som har fått et salve oppdrag. For da vil velsignelsen og lønnen, den vil komme over deg og ditt hus, sier Herren. Amen. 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 Vi priser deg, Herre. Love deg og opphøye deg. Takker deg for frelsen som jeg har fått oppleve. Takk for du tok bolig i mitt hjerte ved troen. Takk for den hellige ånd som du har gitt meg. Du har gjort så mange underfulle ting for meg, og jeg vil prise deg midt i forsamlingen. Vil jeg gi deg ære, jeg vil love deg, jeg vil opphøye deg, og jeg vil takke deg, for det er mer på gang, det er mer, du har mer som du vil gi, og jeg vil gjerne ta imot det. Amen. Amen. Jeg tror vi skal gjøre det sånn i kveld at vi innbyr til forbønn. Vi har salveolje her, vi har salveduker, og det kan hende at det er sånn at det er noen som spesielt har problemer med rygg og med sener og ben og nerver og hva det måtte være. Du vet det, du. Så har jeg tro for at det kan være en stund her hvor vi kan formidle Guds kraft til legedom. Og du vet at du kan få en... Søster Anne her snakket om det. Du kan få en diagnose som på en måte plasserer deg der for alltid. Men Herren kan gjøre under. Amen. Han kan gjøre den diagnosen til skamme. Takk og lov. Amen. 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 Takk, Jesus.